Hei, jeg heter Lisa, og jeg trener på Elixia Bjørvika. Jeg trener yoga på Elixia, og det har utgjort en enorm forskjell I livet mitt. Yoga overraskende god trening, og du får veldig mye ut av en treningsøkt. Jeg får igjen pusten, og jeg får så mye energi at det kjennes ut som om jeg har hatt god nattsøvn. Det ingenting som bedre enn det. Jeg får virkelig lade opp batteriene av det her. Yogatimene på Elixia gir meg akkurat det jeg trenger, og det trening, og det hvile. Det en nødvendighet I en hverdag som min, som en veldig hektisk hverdag da. Instruktørene 100% dedikert. De ikke veldig opptatt av at jeg skal prestere veldig mye, eller at jeg skal stå I her mange fancy stillinger, men mer at jeg skal få en god opplevelse inni meg selv, og at jeg skal få et innblikk I hva yoga for noe. Som person så har jeg vært mye mer glad enn kanskje enn jeg var før, og fått mye mer energi. Jeg føler at jeg kan bare senke skuldrene og takle livets utfordringer på en mye bedre måte. Rett og slett. Jeg liker de her mjuke timene, de som gir meg indre ro og god trening. Og jeg bruker pilates-timer, men jeg også veldig glad I yoga. En time med pilates eller yoga, det betyr å komme I kontakt med kroppen igjen. Det du skrur av hjernen og bare til stede I treningen der og da. Ja, jeg har lært meg til å leve livet mitt på en mye mer harmonisk måte på grunn av de.